Men Henriette, for et år 2014 var for deg. Du fikk ditt eget TV-program, Drisent med Edel. Du var med I mange andre TV-programmer også. Du spilte teater, hadde eget humorshow, og I tillegg du på forsiden av blad. Altså, hvordan står du oppreist, jenta mi? Altså, jeg står veldig oppreist. Jeg liker jo når det koker litt og sånt. Men det klart, det går jo... Jeg merker jo at det litt sånne forrykninger I relasjoner og sånn. Det det, hjemme. På Hvordan hjemme. Da? Nei, det artig litt forskjellig, men jeg leverte sønnen min I barnehage for en uke siden, og da når jeg skulle gå, så snur han seg fra duplon og sier «Ha det bra, Henriette Stenstrup!» Ja, nå likestillingen I mål, føler jeg. Ja. Nå mødre tiltales etternavn. Ja. Hva sa du da? Kall meg Stenstrup. Ja. Fru Stenstrup, har jeg sagt. Ja. Ja. Det sa jeg, og så gikk jeg. Snudde meg, gikk fort ut.